Det hele begynte jo bare som en drøm. Jeg ville krysse Alpene på stisykkel, fra Genève til Nice. Og i en sosial setting så ble et forslag kastet ut. Andreas og Jakob, de var med en gang, og det gikk ikke lang tid før flyet var bestilt og planleggingen startet. Franske kart ble kjøpt, utstyrslister ble diskutert, sekker ble veid. Og så, i midten av juli, pakket vi syklene i pappesker og satte kursen for Genève. Og det var til stor begeistring at vi hentet sykkelen i Genève. Vi landet på kvelden og rakk akkurat siste toget til Bex, eller B, som franskmennene velger å uttale det. Her pakket vi opp og satte sammen syklene før vi satte kursen mot turens første overnatting. Den befant seg 10 kilometer og 850 høydemeter i feil retning av dit vi egentlig skulle. Alt for å holde oss innenfor det sparsommelige budsjettet. Men uansett, eventyret var i gang. Til tross for iherdig planlegging, så var vi nok alle litt usikre på hva vi egentlig hadde gitt oss i kast med. Spesielt den totale stigningen på ca. 31 000 høydemeter, eller 3,5 ganger Mount Everest om du vil, var et usikkerhetsmoment. Spreke som vi tror vi regner jeg med at vi kom til å sykle flesteparten av disse høydemeterne. Men realiteten meldte seg allerede dag 1, da syklene fikk langt mer tid på ryggen enn mellom beina. Noe som viste seg å bli en gjenganger på den turen. Uten at vi egentlig klagde så mye. Naturen var spektakulær og forskjellig hver eneste dag, og da kan man like godt få litt ekstra tid til å nyte det. Hovedsakelig var store deler av turen på sti, ca. 60%. Videre var det 20% på grus og 20% på asfalt. Litt asfalt og grustråking kom jo egentlig godt med, da man tross alt kommer ganske mye raskere frem på disse underlagene. Og i disse omgivelsene synes selv stisyklister at det er helt greit. Til tross for noen urbane stopp, handlet denne turen hovedsakelig å komme seg selvforsynt gjennom Alpene for egen maskin. Og ja, vi snekte oss noen få heisturer underveis, men hovedsakelig bærte og tråkket vi oss fra fjelltopp til fjelltopp.
Men turen skulle hovedsakelig ikke dreie seg om høydemeter oppover. For slitet opp ble fort glemt når vi fant noen av Europas beste stier dag etter dag. Og det var akkurat det vi var kommet for å finne. Ja, nå har Jakob punktert, men det viktigste er at vi fant den stilen vi trodde vi ikke hadde funnet. Så vi har syklet nå, vanskelig å si, jeg tipper kanskje 700-800 høydemeter på perfeksjon. Det har vært en helt sinnssyk nedfart. Tidligere ganske bratt single track. Politiker, han snakker som han er politiker. Ja, det er helt nydelig. Heldigvis traff vi på så å si alle stiene vi lette etter. Noe av årsaken kan nok skyldes at kartet ble dratt opp ved nesten hver tenkelig anledning, uansett hvor fristende utsikten var. Ja, vi skal følge sånn. For den hytta hos her, jeg er ganske sikker på at det er Refugee de Col de Anterne, det som er der nede. Capiche? Så det er det lille kartet vi må rely on litt om. Ja, men det er jeg ikke skjønner så det veier ned. Her er på Italia-kartet. Fant du Day 9? Ja. Det er Ja, 2447, det står merket her. 2447, og der er det krøsset som vi kan ta stien. Det heter Col di Salsa Blanca, stemmer det? Ja, ja. Og de få gangene vi bomma, så var det ikke med mye. Syklene tålte også all belastningen overraskende godt, og vi fikk til og med vasket og stelt litt med de fra tid til annen. Og de gangene vi hadde problemer, bidro alle i gruppa så godt de kunne med å løse det problemet. En annen ting jeg ble svært overrasket over var den utrolig stivariasjonen. Vi fikk vel stort sett alle stityper og alle underlag man kan tenke seg underveis. Det var det som var med på å gjøre den turen så unik som den ble til slutt.
Til tross for lange dager med et energiforbruk noe over snittet, så nøt jeg nesten hvert sekund av det hele. Og ting tyder på at mine kompanjonger ikke hadde det så verst de heller. Og det går fort! Med god tilgang til store mengder ost og baguette, vi var jo tross alt i Alpene, som ble fortært i slike omgivelser, så ble mat aldri noe problem heller. Alt gikk på skinner, og det var rett og slett ikke én kveld hvor jeg ikke gledet meg til å sykle dagen etter. Og det sier vel egentlig sitt om denne turen.